Ny dag, nye crossfit-muligheter. Jeg er nettopp hatt en spinntime, jeg brukte det som oppvarming. Så nå er jeg steinhakket klar. Sight? Go, go, go. Ja. I dag er det sett 18. 1. Det er jerk. Nei. 8 toastbar. Ja. Og så er det 10 clean jerk. Ja. Og 12 kalorier ro. 12 kalorier ro. Så mange runder som mulig på 20 minutter. 20 minutter. Martine tok. Begynn på min 8. runde. Så mitt mål er å være bedre enn coachen i dag. Har du tro på at jeg klarer? Ja. Au. Jeg bare må melde meg på CrossFit Open på ordentlig, siden jeg er så syk og...